Litt lett snøfall. Det har det vært i Trondheim i dag. Det har vært smådramatisk faktisk. For en del tidligere denne søndagen i Trondheim så var det ørlite grann dramatikk her oppe på Lerkendal. Ja, Tore Holm, hvordan ser banen ut? Jo da, banen er etter forholdet er brukbar den. Det har jo kommet en del snø tidligere i dag, men banen er såpass fast og fin under at det er ikke noe problem å starte kampen. Aldri i tvil om at det blir kamp? Nei, det har aldri vært i tvil om. Er det sportslig forsvarlige forhold? Ja, det tror jeg helt sikkert. Sånn jeg ser det nå, men hvordan det blir utover i kampen, det vet jeg jo aldri. Men sånn det ser ut nå, så er det i hvert fall bra. Du kommer rett fra to måneder i solfylte Qatar. Hvordan er det for deg personlig å være her? Jo, det er alltid artig å komme tilbake til det gamle Valle igjen. Men temperaturen er jo litt forandret, sånn fra det jeg er vant til. Lykke til. Så, takk for det. Takk skal du ha. Det er et stykke fra Qatar til Lerkendal, ingen tvil om det. Nå har undertegnet vært ut på gressmatet her og kjent før kampen, og den var fast og fin. Even Pellerud står ved min side, vår ekspertkommentator i år som i fjor. Mange snakker om en seriefinale 17. april, og alle har disse to lagene som Norges to beste. Har vi sett Norges to beste lag i aksjon i dag? Vi skal ikke konkludere med noe som helst 16. april, men at det er to lag som kommer til å kjempe i teten, det er vel sagt før, og det kan vi bare forsterke. Og før vi går i gang med høydepunktene fra kampen, så kan vi også slå fast at dette var en tøff match. Ja, det var en tøff kamp. Det var både gule og rød kort. Så mye kan vi røpe allerede nå. Ok, skal vi ta en titt på det som skjedde de første 45 minuttene her på Lerkendal? En start som egentlig kommer best i gang de første minuttene, men så kommer Rosenborg seg etter hvert opp på banen. Det er Hoftun som presser seg fri på dørlinja innfra mål, hvor Brattbakk på lengste stolpe holder på å få til scoring. Start. Morten Pettersen ypper seg. Slurvete ut til venstre. Men her er en situasjon som startspilleren gjerne vil ha blåst straffe for. Det er Viggo Strømme som går inn i 16-meteren, og Stensson som er i hæla på han. Vi skal ikke konkludere med noe som helst ut fra vårt siktepunkt. Kvarme, Brattbakk, Frode Olsen, aktuell keeper i diskusjon foran VM, må strekke seg hele sin lengde. Flott angrep, fin Olsen-reaksjon på strek. Brattbakk, farlig mann som misspiss for Rosenborg, stadig der det skjer. Dette er Olsens styrke, reaksjonsregninger på streken. Ja, gjør mye bra på streken også i dag. Så kommer kampens store stjernespiller, Kent Roger Bergersen, fram på venstre sida. Brattbakk hopper pent over ballen, og Løken blir ubesluttsom i det han skal sette ballen i gålen. Her kommer Dahlum med faktisk en av de største sjansene Start har i omgangen. Med sitt bra, gode venstrebein. Uten å lykkes. Venstre sida til Rosenborg igjen. Denne gangen Bjørneby. Leonardsen som har gått på gjennombruddsløp. Kombinerer med Bergersen, kommer bakfra. Finter ut Lydersen, så han ikke husker navnet sitt. Og Frode Olsen er uheldig. Må slippe ballen mellom beina. Og det er kampens store profil, Kent Åge Bergersen, som fortjent nok er den som får æren av å gi Rosenborg ledelsen 1-0, og et riktig resultat på dette tidspunktet av kampen. Fine finter, fine kombinasjoner først mellom Leonardsen og Bergersen. Fine kroppsbevegelser som gjør at Lydersen går en vei, og Bergersen går en andre. Og på så nært hold så er det bare lite Frode Olsen kan gjøre. Kvarme, sentra spiller, ut til Løken, og Brattbakk kan putte ballen i mål, bør gjøre det. Mister konsentrasjon på og blikket på banen i siste avgjørende fase. Men det blir mer med Rosenborg. Gjennomspill til Bergersen, og denne situasjonen skal vi følge veldig nøye med på. Det er Bjønsås som ifølge dommer Hollung river ned Bergersen som siste startspiller og drar opp det røde kortet. Men dette bildet viser egentlig ikke så veldig bra det som skjer. Sånn som vi ser det, så er det Bergersen i ferd med å bli løpt opp. Obstruerer Bjønsås. Bjønsås blir irritert og river ned
Bergersen der med rødt kort. En diskutabel episode på Lerkendal i første omgang. Vi følger med igjen. Fra venstre sida, innlegg. Flikk av Løken. Og bratt på kantanebanen, uforstyrret. Innefeltet utilgivelig, uforstyrret for øvrig. Og får sette banen inn fra kort hold. Frode Olsen er igjen, vi får si, sjanseløs. Får ikke mye hjelp av sine forsvarsspillere. Bergersen, Løken, flott flikk, Blattbakk, fint mottak, og blir overhodet ikke satt under press av Start sine forsvarsspillere i sentral zone foran Frode Olsen, og Frode Olsen blir overlatt til seg selv. Godt Rosenborg-angrep, tafatt Start forsvar. Rosenborg bølger fremover, det går raskt, det går presist, og det går mye på venstre sida. Bergersen igjen, i lekehumør, utfordrer, drar på seg to spillere, spiller for Bjørneby, som tråkker seg innover, og det er Stensås som kom inn, for øvrig får en skadd Bent Skammelsrud på innerløpet posisjon. Får fyrt av, men får dårlig skudd. Og noen gangs siste sjanse når det gjelder denne episoden der Helge Bjønsås får se det røde kortet, så kommer vi tilbake til akkurat den situasjonen. Even, Start best i åpningen. Vi antyder på tribunen at Rosenborg har problemer, men så skjer det noe. Rosenborg tar fullstendig over. Ja, det er vanskelig å si hva som skjer med Start. Det ser veldig bra ut fra begynnelsen, men det holder bare inn 7-8 minutter, og så er det Rosenborg som har resten av omgangen og leder veldig fortjent av 2-0 ved pause. Et Rosenborg-angrep som går atskillig mer direkte på mål enn Start, som igjen utover første gang faller tilbake til det omstendelige. Kan dette bli Starts bane utover i sesongen, denne teknisk eminente midtbanen med så lite framdrift som det vi så i dag? Ja, vi skal vel ikke konkludere etter første seriegang, men Start på sitt verste i første gang var ikke bra. Ok. Da får vi se på Start etter pause, og Rosenborg også for den saks skyld. Vi skal kikke på høydepunktene fra den andre omgangen. Det er 8 minutter ute i omgangen. Corner som Rosenborg får, som ender ut i ingenting. Og så er det Start som kommer. Morten Pettersen som legger til Eftehåg. Eftehåg kommer inn i annen omgang. Og oppe fint og header, men får ikke komme høyt nok, og ballen går over og utenfor. Et startlag som bruker veldig lang tid angrep, til tross for at det ligger under 2-0. Vi skal se et eksempel på Start sitt langsomme passingsspill. Bryter Rosenborg, og det går raskere og framfor alt mer presist. Løken. Men Rosenborg, mange spiller bak fra Bjørneby, vipper over, går til venstre dørlinje, og skjønner feltet, men Roar Strandervel får ikke parre beina sine til en skikkelig avslutning. Det er igjen Rosenborg som bryter, det er Kvarme som er sentral i dagens Rosenborg-lag, Løken som ikke er fullt så sentral, men er bra med, Leonardsen ruller opp med Bjørneby, liten trekant med Blattbakk, for man tilbake på feil bein, det vil si høyre, og det er lett match for Frode Olsen. Også litt på tegnene for Rosenborg utover omgangen. De taper tempo, taper litt interesse, men allikevel klart best også i annen omgang. Frode Olsen skal klarere, men bruker Løvland, som gjør en katastrofal tabbe. Og Stensås kan gå i angrep. Drar med seg Bergersen, og den opprulling til venstre igjen, på typisk Rosenborg-maner. Leonardsen kommer fri og bør skåre, men Frode Olsen, godt keeperspill. Det er sluttfasen av kampen. Tempo har dalt, interessen hos spillerne har dalt, både hos Rosenborg og Start. Igjen tekniske feil hos Start som fører til store Rosenborg-sjanser. Leonardsen kommer seg fri, men igjen, godt keeperspill av Frode Olsen. Her ser vi Frode står tålmodig og fint i mål, og det er en reaksjonsredning med en stram som man skal ha all ære av. Det var høydepunktene.